Så börjar vi bara och vi får att lägga fyra vid bön alltid. Himmelske Fader, tack för en morgonsmentan. Natten hever bultrott. Vi kunde samlas en leia i morgonsmentan och samlas detta vad sykna jag brev rombrevet som du har givet jokken. Hjälp oss att glädja sig här som Fader och uppleva ta fri och ta trygt vi tog djev oss jøkken rombrevet og djev oss at njóta hendan det og hessa tøymar og hjelp oss gå Fader at njóta årtøyt og gleda seg tøy og til å lære oss her. Takk for alt din heilige og store navnet. Amen. God morgen. Vi får hitje etter rombrevet om morgen om man skulle givast. Hennan oppdeilingen her, hun kommer av standa vetsen om alle tøyna, så kunne jeg hitje til henne om kjemma. Og i formateringen så akkurat småting hendt, onker ramma i fer, lukta lydsynder. Men det bare skriftsted. Og da gløkka eia hever kanskje eisen seg at her sender et F, og ikke et E. Rombrevet vi skriver 18 av Kristi føying, og ikke 4 Kristi føying. Hatt er en tastefeil. Men det brøt så ikke på sannleggene her. Takk hetta først, bare for å få til store bøylet av Rombrevnen, og hette nok som nevnt av minnast, eisene. Om man ser om man liter eller tekst, eller hvordan det er. Men høves oppdelen at det Rombrevet handler om primært, til rettvis, Guds rettvis. Og året rettvis er nevnt i imenske former, men det er nevnt iver 40 ferier i brevnen, og til det som brevet handler om. Og så kan man eisen si at det er grunnleggende, så er det bare tver religioner til her i heimen, tver troaretninger, hva det er hva det vilt, til det, og jeg har finnet lot i Guds rettvise, og så alle hine som røyner få i lesene egne rettvise. Og Rombrevet handlar om hvordan man kan få lot i rettvise Guds og liva i rettvise Guds. Første kapitlene her er åpenbering, hatteligheta av Guds rettvise, en stedfesting av henne, og så hvordan vi kunne liva i henne. Hatt er masse høves, oppteilingen, skriftbrotene stand det her til fra 1 og 18, er det første stendet her. Vi kom inn til det innom alt etter settene. Og oppdeilingen her, smarrig oppdeiling, det er første part som handler om synd, rettvisgjering og heilagjering, så handler det om god primært, og så er det løyve og tjenastan. Da er det oppfattet mer opp, så er det at det første 12 kapitlene eller 11 kapitlene til simple læra, grundar steineren under sjølven løyven hon. Så dakkla løyv. Brevet er sikkert skrivet i Korint, vant av folk, og omlai år skjealtrus etter Krist. Hatt er så i høvesheidon, til som oppteilingen i breven hon. Hette her, parsten her, og hertil, er det så å si alt samt. Mer og minne, så nå tar jeg si øll, ta hugsi om de som vanlige lærer årgods, og tar troaretninger eller samkommer og vid, man sier, onkersvekna vilja sette seg i samband vi, og er en pastor av, så er øll mer og minne samt om det her, handaparsten og handaparsten. Onker evig er, eller fravik, og onker vers, og onker såret, men i høvesheiten, det som folk er i åsamt om i Rombrevet, og til det sned parsten her, kapitel 9, 12 og 11. Her er det hva du spennende blir det større fra du som helder hatta, og til han som helder hatta. Og anker for enda så vidt som å si at her som parsten burde ikke være vi i Rombrevet, det burde enda i kapitel 8, og så fortsett atter, altså kapitel 12 burde være kapitel 9. Tror jeg at det passer ikke til ordentlig. Og hatt det her kommer vi til eisene, så det her trodde jeg kapitlene her, og jeg håper at jeg klarer å teke ut for tver avskående, hvordan jeg føler så ikke det her.
Hetta som sagt, hina våra parstanar det folk flest samt om. Och nästan ner i detaljer. Hade vi samtidigt här. Apostlasövan, vi har evangelierna och apostlasövna. Och apostlasövan ändrar vi häson att Paulus, han sitter i fängelsehuset i Rom. Här ändrar apostlasövan och till dig och i Paulus skriva i brevet. Apostlasövan börjar vi, orsaka ändrar vi Paulus i Rom. Og första brev i Nya testamentet, alltså nu huxar jag om så Bibeln i Rombrev. Det är inte det första brevet som skriva, men apostlasövan ändrar i Rom, och så kommer det i Rombrev. Och det är sikkert vi vilja, råkner vi. Det är skriva i Korint. Och så blir jag upp och vi tar sövna bakgrunden att han för brev först. Det är avvärst, halt i själver, det gjør noe annet om man kjenner sammenhengen selv. Hva det Paulus skriver til? Hva skriver han? Og hva skriver han som han skriver? Og i Apostelsøvne kapittel 20, og vers 2, her skriver han såleis, at ta og han hei ferdast om hesa landsparstar og hei amint hei nekvar til å komme til Grikalands. Det mittlandet Korint. Her var han trutja månader, og vi til jødene lurte at honom just da han skulle færa vid skipet til Syria, gjør han av og gjør atferna gjøkken Makedonia. Og her sa trutja månader, kan han være i Grikalandet, vanta deg halda deg at Paulus skriva i Rombrev. Mittelandet, så det tog at ta han skriva til deg i Korint, så det blir oppa 4 Korintbrev, kapittel 16. Her bare noen bakgrunnsinfo. I atle, her skriver Paulus til til i Korint. I atle kommer til tikkere, ta i affæras jøknen Makedonia, til jøknen Makedonia ferdige, og ta en så fortsetter det her, og i øren Korintbrevet, kapittel 8. Ta det ned, ta for han tåser han om noe som han for tåser om atter i Rombrevet, og det et samanskåd, eller en innsamling av penger, som de i Makedonia gjør det, som de atla og skulle fære til Jerusalem. Og vi leser i øren Korintbrevet 8, og vers 5, vi leser vers 8-5 bare. Vi kunne ikke tenke brøver til noe god som given i samkommen og i Makedonia. Hova seg var hardt rønt i trångt, hever tog iver streimande glede herra være så i iverflå mitt og djupa fatakadom herra at det gå og rykliga og gavmilt, tog etter førmånen gå til, ta vittnje, ja utom førmånen av egnon entingon. De bønna av okken om å sleppa være vi og hjelpene til henne i heiløvo, og det gå og ikke best, så som vi hadde vågna, nei det gå seg sjálv vi, fyrst herran og søyan okken, vi vilja gods. Og kapittel 9, om hjelpene til henne heiløvo mer no avnøyd å skriva til tikkara. Jeg vet jo hvordan viljer til dere, og i råsmar av til tja Makedoningen, tikkon, vi vil jo si at Akaia hever til reier, lykka søyan i fjør, og så ui fortsetter han. Han den innsamlingen, som han tåsar om i krympbrøvnen, nevner han i Rombrevet kapittel 15. Denna kommer vi til, og tog det med han man heldte til at han skriva brev i Korint, altså månader han var her. Hvor skriver Paulus Rombrev? Og til vi kunne dels huksa og akkurat tankar si at det var deilig å skriva det, men ta i tøyne hvor gjør det han da? Utan Iva, så her var det sikvand i Rom, huksa hetta, hvor kommer Paulus ikke til okken. De kjente Paulus, hørte hørst om han, flere kjente han personlige, da sutja vi i kapittel 16, og vi sutja i kapittel 8 og i kapittel 15, da Paulus forklarer dem om hvor han skriver til deg, og hvor han ikke er verdig her.
Rombrevet fullt av grunnleggjande lære. Vi søtja nøkra av sånne evnen som Paulus lærer i Rombrevet, i bråten og biten i øren personen av skriftene, i Efesosbrevnen, Galaterbrevnen. Men Rombrevet herverda blåst opp, eller herverda tidlig simpelthen fra A til Z, og ikke bare i liten person. Og det tryggvande i Rom bor jo i Rom, her var keisaren. Det romerske hervalde, hjärsta og sjålen romerske rujtjenon, og til avversta Paulus brukar sånn ega tøy om at tåsa om hvordan vi skulle være i for ivervølden og teimen som høgt sett. Det gjør han mitt land i Rombraun. Og ta bytjer alt av hos lærerne her om rattvise gods. Jeg går med å si dette at jeg har ikke trobelager at jeg må versen som ikke skilje. Jeg har trobelager at jeg må versen som ikke skilje. Og til nek vers i Rombraunen som spennende, et torfer, og som man kan trætast om, og som det blinder imiske bølgar av, årsaker til med versen. Jeg kom ikke inn at jeg versen i det. Jeg kommer nevne det aller helst, men jeg har selv vært ganske trobelager av heimeversen som i skilje i Rombraun. Og det det nekve av. Rombraun et dokument fullt av teologi, men samtidig så ekvelig praktisk. Og vi kommer at konsentrere oss om primært versene som vi skilja, og hoppa de som vi ikke skilja, nok snakk vi alle føren. Temaet i Rombraunen rattvise gods. Til dem som sagt iver fjørde fer. Det oppenberingen av tørveren av rattvise gods. Da bruker han 3 kapitler om han tås om. Han tåsar om hvordan vi får fætter igjen, og hvordan Johan vitland myndokken, og hvordan kjent rattvise gods krafta kjeldan til luivi i okken. Antallet luive. Israel, og som sagt, dette han parsten av Rombranen som synder Ivasammer, et eller annet som folk trætast om. Vi leser Rombranen kapitel 20 at Israel rønte å få lese sine egne rattvis. For det vil ikke ha lov til rattvise gods. Og så det rattvise gods i dagligdagen og i det. Mannamorgnen tar jeg for skolen, tar jeg for arbeidet, hvordan kan rattvise gods mynda okkara liv. Paulus skriver flere brev, tar vi da med fleste ødelføren, og vi hittar etter Rombrand kapitel 8, vers 6. Her leser vi, han brukar 6 vers først til introen. Det nok så lengt intro, ofte han gjør det først til øre vers, jeg vil suttje hva han skriver til. Men han skriver Rombrand, han skriver ikke til samkomna i Rom. Han skriver til öll henne elska og gods som i Rom Rom. Det alltid sjálfur nok så interessant. Og vi kommer til kapitel 16, og her kanskje Sverige hvor han skriver til henne Heilova og i Rom, og ikke til samkomna i Rom, som annars ofta gjør. Og det nekst som tror på, og det kanskje ikke logisk eisne, at Rom, som høvestavren i den romerske rujtjen, at det her primært heidningar, som han skriver til, og kanskje ikke så nekv jøtar. Noen vers, eller brøv, primært til jøtar, det ser man, og noen til heidningar, og rombrev kanskje primært til heidningar, men det mest at vi jøtar livt her. Iveligt her, hvis du interesser i tog, men det kunne få oss vilja, at fyrra og anna Korinthbrev, Galatia-brevet, Thessalonika, 4 og 17, skrivet til denne samkomna og i Thessalonika og så gjør det. Rombrev, Efesos og Filippe dedikeret til Heiløvo, og så det 4 og 17 Timotheus, Titus og Filemon som skrivet til
personer. Så det som Paulus skriver. Så det her, hvordan ble samkommet stående? Eller samkommet nær? Eller hvordan var det at Paulus kunne skrive til henne elska og heiløv og i Rom? Paulus er ångat det her selv. Det er så ikke tydelig i 1. Han er ångat det her. Og som vi sier, en tradisjon sier dette, at det var Peter apostel som enda i Rom og som grunnlegger samkomne her. Men Peter ångat det nevnte i breven. Og i kapitel 16, og Paulus skriver til en rikvig mennesker, helse hæsen og ansetter og helse ned, så nevner han ångat Peter ved en navn. Peter vil ikke nevnt. Og tog halde jeg selv til ekve iva samt at Peter er ved her. Men hvis vi hittar etter Apostelsønnen kapitel 2, og hette alltid eisen er en årsøk til at vi tekker okken tog til å lese alle skriftene. Tror jeg at vi får bits and pieces på Bibelene, og som sammen seg kanskje gjør okken en større mynd av hvordan alt henger sammen. I Apostelsønnen kapitel 2, ta leser om til hele anden kom nyer av hjørna, og ta Peter, han sitter seg opp for å tåse til ødelig i Jerusalem. Og så leser han dette i vers 9, Apostelsønnen 2:9, at vit, parstar, metar og elamittar, vi som bygger i Mesopotamia, Judea, Kappadokia, Pontus og Asia, og i Frygia, Pamfilia, Egyptalandet, og landspørsnen Libya vid Kyrene, og vid ur Rom, som her bygva. Her var det folk ur Rom, og i Jerusalem, handan dagen, ta i hele andre kom nere hjørna, og Peter helte seg røvna for ødles folk, og ødel skilte hva jeg sier. Her var det folk ur Rom, og av ødelesen her 3000 som blir frelst, som leser som blir frelst, kan det sjål vel være til at, og aller helst er onker vi i Rom, og er færen heimatratter, og hev tid til etter vissar. Og så blir jeg iver av Apostelsønnen kapitel 18, og vers 8, her leser jeg det hetta, er at etter hetta, for Paulus ur Aten og kom til Korint. Her hittet han Jøta i Aquila, og var 8 av Pontus. Han var for korset kom ur Italia. Vi kone sin Priscillo. Til Claudius har givet til på at alle jøder skulle fære ur Rom til tarra foran. Så at Prisca og Aquila, som vi leser om flere ferier i Apostelsønnen, og som hadde en veldig averskan og samkomnar til å ta høyde eisene vi i Rom og i Italia. Og her har vi utan liv av eisene vil vi til å kunngjørst evangeliet. Og så sjåvande alt hit. Vi leser alle Apostelsønnen hvordan Paulus færes i alt Asia, og kapitel 16 viser dere en riktig person som man kommer kjenne, og som nå var i Rom. Så alt samalt er dette at en samkommer ble stående i Rom, tog er at folk ymsestande fra tog vi sikv, fordelen sted, og tog trunna vissar. Og det er godt at her var i tanken om ta vid færa ut i utlånden å lese, at arbeida, ta vid ta, eller om vi færa er det sånn bygg for hjemme i førjon, og hva vi gjør er at hva gjør vi må nødt sikv. Rombrevet ble skrivet til tryggvande i Rom. Hvordan var samkomna stående her? Til folk ymsesande fra tog det vissar. Og det blev ikke som romvarjaner i Rom, men det levde som elskaje og heilø i Rom. Og til tarra skriva Paulus, hetta brevet som kanskje til, om man kan lata seg å si såleis, det viktigaste brevet som skriva negrant. Rombrev kapitel 1, vi er enn i introen i her, tjåkon. Hvordan Paulus begynte det brevet sammen.
en årsök til han skrev dette brevet til, tror jeg han hindret å komme til deg. Han skriver i vers 13, Rombrevet 1:13, jeg vil ikke brøver at det skulle være overvidende om at det mengan har vi atla å komme til tikkere. Men hertil har vi vært hindret over. Har vi atla mengan å komme til tikkere, til tror jeg han skriver brevet med landa. Hvor var Paulus hindret over? Hva var det som stekket i mannen? Bli opp av kapittel 15 og vers 20, Rombrevet 15:20, og så gjør vi hvordan Paulus binder brevet sammen. Fra begynnelsen til enden. Her sier han til vittig, jeg har sett mine oi at kunnskjer evangeliet, ikke her som Kristus var nevnt framan undan, for at ikke skulle bytja grundalandet til øre, nei, som skriver at de som ångan bådskap hadde finnes om han, skulle suttja, og de som ikke var hørst skulle skilja. Tøy det i eisene som mengan hindraver å komme til tikkere. Jeg vil atla mengan i hindraver, hvor var han hindraver, til jeg var opptidgen av verstegods en ærastan. Og hatt reise stoff til ettertanka til at her mer, hva bruker jeg mine tøy til her hjemme? Skulle de skrive brev til Rom? Skulle de skrive brev til Papua New Guinea? Skulle de skrive brev til Sur-Amerika? Hva de skrive? Ja, men kan atla komme til tikkere, men jeg finner ikke Pokémon her førjen. Jeg får ikke komme. Etter det tog jeg det opptidgen og i verstegods her hjemme, og tog det i hindraver. Stoff til ettertanka, Jokon. Jeg var opptidgen av verste herrans. Han sier eis i Rombraunen, kapittel 15, atter heter i endanon, og vi er enn i introen i Jokon, men selv vi er i endan av braunen, så sier han vidt deg i Amenetikkon, i vers 30, 15-30, brøver vi Herre akkurat Jesu Kristi, og vi kærlegge andan, sammen vi mer, at struja i bøn og tikkere til god fire mer, at det skal være bjerga fra henne vantsikvand i Judea, og at ørene mot i Jerusalem skal lyka henne heile og vel, så jeg kan komme til tikkere. Vi gleder etter vilja gods og være lovgaver sammen vi tikkon. Struje og i bønnen sammen vi mer, at jeg må komme til tikkon. Brevet ble skrivet i Kjealtrus etter Krist. Paulus kom til Rom. Det endte apostelsømmer vi. Omlai 4 år siden. At han skriver brevet. Kommer han til Rom. Og da kommer han så fengje og i Lanchon. Og han endte i fengehuset i Rom. Paulus har veldig planer. I atle kommer til Tikkon og i Rom, og da jeg er her så atle til Spania, sier han vidt det. Han har veldig planer, og han sier, jeg bygge, og bygge tid sammen med mer. Og det gjør det sikkert reisende. Men hans har planer, og Guds atlan, var ikke det samme. Han kom til Rom, men han kom i Lanchon. Og måtte vi være åpen for vilja Guds eiste. Lagt planer, legg planer. Ha veldige dreimer. Legg deg fram for god. Og vånande, så klarer vi det eiste livet og i vilja hans herre. Rombrev sier om seg selv at alt det som avur det skriva okkom til lærdom. Alt. Samstundet så må det vi kan hette at Rombrevet, eller at det parster av bøyplene som er mer interessante eller aktuelle enn noen ære parster. En 8,5 og i 4 Mosebok er det som hun er. Og Rombrevet har kanskje mer større tøtning, og der er Rombrevet et av dem brøven og et av dem parsten av bøyplene som har størst tøtning. Halde jeg selv. Så hun lærer dere snakke om hadde her å få et hatta vi, så få et hatta. Vi får ikke leve et liv, og i lykker gode, om det ikke skiljer handa parsten, og her er ikke brev som Rombrev og i tåsar som det. Og skiljer vi Rombrevet, så skiljer vi så omedelig nekvar er av parsten av skriftene til Rombrevet er likelen til så omedelig nekvar sannleikar og i breven.
i Bibelen. Og så det sørste, da vi for gang vi skal brevet. Det finner det Habakuk. Det altså jo 922 i Gamla testamentet. Hette skriva 4 Krist. I Habakuk 2:4 her stender dette. Ha stor og oærlig salhansar ui honom. Og så kommer setninger. Men hin rattvise skal liva vi trygg syne. Og disse setningen her, Habakuk 2:4 kommer trudja for 4 i Nødja testament. Han kommer 4 i Rombraunen, kapitel 8, 16. Hva handlar Rombravi om? Rombravi handlar om rattvis. Det verset vi citerer i Galaterbraunen 3:11. Hva handlar Galaterbravi om? Det handlar om a liva. Og hatt verset citerer i Hebreabraunen 2:8. Og hva handlar Hebreabravi om? Det handlar om trygg. Hin rattvise skal liva vid trygg syne til Rombravi, Galaterbravi og Hebreabravi sett saman. Og det er kanskje en årsdag til å halda til at Paulus skriver Hebreabravi utan til at det sender skriva. Nå, så det Rombravi. Endelig. Det 16 kapitler. Og i atla i affære at jeg ganger jøkken der fra kapittel 1, vers 1 og til sørste vers i kapittel 16. Og som sagt, her brot i Rombraunen som torskilt, og her vers som ekvila torskilt. Og jeg får ikke løpe det om vi vilja, som så, men jeg får heller ikke si noe som kanskje var bedre åsagt. Og heller krypa til krossen og bare sier som at jeg skiljer ikke hatta. Men det vågnet til at tar vi det lyo, så har vi finnet et ivelit i Rombrev som gjør til at det er lettere og omkring honaligere for å heima lese sjølver. Tog at opptegnelsen gjør til at jeg skiljer hva han skriver som han skriver, og hva mener han vet hva han skriver her, og så videre. Første 16 versene en halsan og en intro til Rombrevet og til de elskave som i Rom som kattla heile. Det var jo typisk da, at du begynner vi å si hvert og hver og hva du skriver igjen. Og det er Paulus eisen her. Og jeg får tenke 3 ting på seg ord hesten her. Introene. Vers 1. Kåsen kunngjera evangelium Guds. Evangelium Guds. Vers 9. Tøy god, som i andamunnen tjene og evangelien om son hansara. Og vers 16. Tøy skammes ikke vi evangeliet, til jo kraft Guds kvarjon til frelse. Og leser du ankre at han ensker tøying noen som sender så leies, tøy skammes ikke vi evangelium Kristusar. Og han sier, trudjaferer evangelium Guds, evangeliet til son hansara, og til evangeliet som kraft Guds til frelse. Da sier Paulus, og i inngengen til Rombrev, hvor eier evangeliet? Det Ebenezer? Det evangeliet til brødrasamkomne? Det evangeliet til Andros Lån, eller Williams Lån, eller Victor Danielsen? Kåsen kunngjera evangelium Guds. Hette Guds bådskaper, og det hansara evangeliet. Og evangelium Guds det om son hansara. Hvem prater ikke, ta i prater ikke evangeliet? Det jeg som i spotlight noen? Det hvit?
evangelium Guds, det om son hansara. Og evangelium Guds til det som kraft Guds til frelse for kvant han som tror, og ikke annet. Tror ikke veldig grunnleggende og djevande sannleikar om evangeliet. Det er Guds bådskaper, det om son hansara, og til det som kraft Guds til frelse. Nevnt at jeg var vittnesbord, ja? Kan du ha vittnesbord næsta sunnekveld? Hva skal jeg si? Evangelium Guds om son hansara til frelse. Ja? Pjøs ikke om det, hva du har gjort, hva du ikke har gjort, hoks om han, og les ord hansara, så har du en bådskap om hvor han Så börjar han på detta brott her, tørv og rattvise gods, etla sint. Og dette et veldig dæborst og tungt skrift, en tunge parster av Rombraun og tunge parster av Bibelen, og at bakgrunden Paulus maler hon kolasvørst. Her ikke en ljós strala. Og anker samanbor heter vi at han får inn i en rattarsjæl, og han får ut at rattet, og her har simpelthen dømt allan heimen som syndar ferdig. Her ongen rattviser, ikke ein. Men han gjør det i Simon Përston. Vers 18, tenk at du kan lese helt fra verset her, bare for å få han viser her, at til vreie gods verer åpenbære av himmelen over alt godløse og alla åretvise mennesker som vi åretvise kua sannleikan. Og så kommer så verset som nok så kjent, at han som vidas kan om god ligger taimon jo åpe, og så fortsetter han, hvilket Rombraun kapitel 8, og han remsar opp fyrir og kong fattelse falskene gjør det, hva det får du fra, og hva det får du til. Jeg har stigget under her kjama sjalvån, vers 19, her står taimon, vers 20, tei, 21, tei, tarra, suinon, vers 22, tei, ser, tei, suine. Hva tås av Paulus vi? Hva det for en balker av falskje som Paulus skriver til? Det ser ut til at han nok så personlig, altså han viser at det er alle tei, tarra. Og anker helter til at dette bare hetninganer, ta lengst så igjen. Så han sier nå fra Noah og fremetter kanskje. Han tåsar om. Eller at anker helter til at det kanskje mer spesifikt, at det kanskje en art eller en tjau og han tåsar om. Det som man sier, ungefär seg lukka mykje. Men han nok så personlig, til han peikar av at for en balka falsk, og sier tei, tarra. Og så falskene, de høtte sannleikan, men de kua av han, de trakka av han, de ville ikke heva han. De kjente god, men de vendte seg fra honom. De høtte mynd gods, men de skiftet henne om ved mynden av noen øron. Så falskene visste hvor god vi Og de vendte seg fra honom. Til å si at forfetteren tjokken, om vi får nå lengt atter, så falskene her, det kjenner seg myndene hver, og akkurat som skruet til operasjonen, og så blir det til en grøy, og så gong det 2 bein, og så atter så får jeg time i natter. Det er mynden som man ofta ser. Men disse falskene her, de var her oppe. De høtte sannleikan. De kjente god. Men de kua av sannleikan, de vreka av god, og de får å tilbya skapningen
heller enn skaparen. Det var her oppe for nere etter, det var ikke her nye for oppe etter etter. Så lærte hun helt ikke fra blind for tog, og så det eisen min egne utlegging av sånn her til dette at hese versene vil ofte lysen i samband vi at hvordan skulle de som ångan du hava hørst evangeliet bliva frelst. Og så leser vi dette at de hava skapen av Guds sitt etter, og det passer for øyne nek mennesker, og det nevnte man bor i Førjun og kan fære halvandet timme til Gasadal, sitter til fasten her, og så ordentlig kan si, wow, skapen av Guds fantastisk. Men om du fødder og oppvaksen i Manila, eller Mexico City, og har sniffet løym fra at du var 1 år gammel, og her sånn jeg vil røyker og åser, at du anker til å se en av støttene. Så jeg kan skal ringt at tåsa om skapande versk Guds. Det er ankan se noe annet enn asfalt og betong og sand. Og tog jeg alltid selv dette at Paulus legger fyrir i Rombraunen at tåsa om noen spesifikk mennesker, og jeg hørte noen forskjeder som gjør det til at jeg hadde anka avsaken. Ikke at tilbya god. Men det venter seg av fri og vilja borste fra god. Og det handlar kapittel 1 om, resten av kapittel 1. Balka falskje, hetningar, og vi venter seg fra god, hva seg høtt og alt. Så byrjar kapittel 2, og hette et sånt skåt, altså Rombrevet er eisen bygd opp på dette, at Paulus sverar noen spurningon. Spurningar som han sverar, som han råknar vid at anker for å seta. Ha, sier anker så, alldeles gjøtene i kapittel 2, hikka seg herra, til høtte sannleggan, til høtte god, det vensa fra honom. Og så bare, ho, sier Paulus, to menneska, hver to så som dømer, hever to i ånka avsaka. Her så falskene, Rombrand kapittel 1 hadde ånke avsagan, og så sier Paulus vi Jesus som for å peike til time og sier, to hever helter ånka avsagan. Tog at, for tog som du dømer ånder, tog gjerst av sama. Og kapittel 2, fyrre helt av kapittel 2, han handlar om at domer Guds vir ikkje etter hver to erst, etla for at vi ånder halda to erst, etla for at vi tog noen høtte klarar å råkna til fram til å si at jeg har gjort meira godt enn ringt. God for å døme etter søgnon standard, etter taimon lovon og taimon treiton som han har sett. Og ikke hva du vet som bølger, eller vi som einstaklingar halta i ratt og rattvust. Han skal løna einon og kvarjon. Tog jeg gode er ikke manna måneder. Og så fer han, og så kommer atra spurninger, ho, men Paulus, her er folk som ikke har lovgods. Hvordan er taimon? Heitningene som omkant jeg har hørt. Det er heitningar som ikke heva lov, sier Paulus, av naturen gjerra til, som rett er. Så heva tar utan at det var finnes lovna seg selv og lov. Paulus sier, at god for å døma, etter søgnon standard, alt etter hva han veit. I første Mosebok leser vi dette, at han som skal døma alla hjørna, han fyrir å gjøre rett, og han får eisen gjøre rett til tog før noen. Det er pura vysui. Og så brukar han resten av kapittel 2, at hos om at du kallar det gjøt, at du sitter løytene av lovene, at du råser er god, og du kjenner vilje hans her, og dømer om et imiska, vid til at du er lært av lovene, og så får han hos om den her religiøsa gjøtan som hever alt, og sier, du måste ikke stjæla, du stjæler sjálfur. Til som sier, du måste ikke drive hård, du driver hård. Og Paulus enda vi å si hetta
Du er lykka syndur som tann i kapittel 1. Kapittel 3. Han börjar vi här såna kvar hevet ta göte fram atra spårningar. Sier Paulus, alltså hvis göten lykka syndur som heitningeren, kvar hevet så göte fram sier Paulus, nekva atlan ha. Først og fremst til at år gods lidet heim opp i hender. Og her stedet ikke lykka atter. Hva hever gjøten fram spyr han? Spurning til Paulus. Og Paulus sier gjøten nekk fram heitningen. Først og fremst, nummer 1, til at det her år gods. Sørst og til som forratt at vi eier år gods, at du hever år gods. Paulus sier at det er en veldig forratt til først og fremst at det hever år gods. Og måtte vi sette prøyse på henda forratten at vi eier år gods av mormal jokkara. Paulus enda hetta bråte i kapittel 3, vers 20, og konklusjonen hentan at atler heimeren sekur fyrir gode. Vi leser vers 19. Nå vita vi at alt det loven sier talar hon til som under loven gjør det fyrir hver moer skal være teptor, og atler heimeren vera sekur fyrir god. Til ikke holdt vi rettforkjørst av hon fyrir hon av loverskon, vi loven kjem sannan av synd, og her endar fyrsta bråter til Paulus, hver han sier til at atler heimeren hever tørv av rattvise gods. Til atler heimeren seker fyrir god. Rattarskjærs enda. Seker. Her endar en ekvilja dæper parster av rombraunen. Hver Paulus har måla en mynd fyrir okkon som kolasvørst, öll av okkon i utan vogn og utan god. Og så kan vi da få en kaff ente her og fyrst.